Sorbus Philippes fra Øst-Tibet. Sorbus Decora fra Vest-Kanada og Grønland, også i Midtvest-USA. Sorbus Randaiensis fra Taiwan-fjellene. Rognan vokser på fjell overalt i nordlige halvkule, så derfor er det mange arter som er tilpasset til fjellklima, og som stortrives her i Tromsø. Sorbus rufopilosa fra Himalaya, som vokser både i Kina, Nepal og Bhutan. Sorbus pohuashanensis fra Nord-Korea og Øst-Sibir. Sorbus foresti fra Baimashan-fjellene i Yunnan. Og der kommer sidensvans for å spise rognebær. Han egentlig spiser bare det han kjenner. Og først og fremst er det vanlig rognebær, Sorbus aucuparia, pluss noen andre norske arter. Sorbus neglecta, nordlandsasal, som vokser kun i Bindal. Fagrirong, Sorbus menichi fagriana. Men han kjenner ikke de utenlandske rognebær, så derfor har de stor prisverdi for at de står igjen mens sidensvans leter etter mat. Store hengende bær av Sorbus californica, som vokser langs kysten fra California til British Columbia. Sorbus frutescens fra Gansu-provinsen i Kina. Sorbus tianshanica fra Sentral-Asia, Pakistan og Afghanistan. Sorbus kashmiriana, som er kjent kun fra Kashmir-fjellene mellom India og Pakistan. Sorbus sambucifolia, som vokser også inntil arktiske områder. Sorbus Joseph Rock hybrid. Sorbus fruticosa os. Rik med bær. Noen gang sidensvans forsyner seg også med nyper, for eksempel med rosa pendulina. Men også med de svarte nyper, som rosa pimpinellifolia. Store nyper på mandarinrose, rosa muesi fra Kina. Eller de store nyper av rosa rugosa. Men piggate nyper av hunddagsrose, nei, de smaker ikke så godt, så de står igjen